Våren akutt, og sommeren en lengre lidelse. Det høl i bademadrassene, morellen sure, vannet for kaldt og gatene for ensomme. Det ikke lenger gøy på landet, kleggen blir større og større, og det for mye sand på strendene, og filmen gørre. Snart det første skoledag igjen, jeg har rydda i penalet, og pakket ransen, og jeg spør meg selv, for det ingen andre å spørre. Hvor var det butta? Hvor var det egentlig det butta? Hvor har det blitt av alle gutta? Som fisk og laks i Gaustadbekken. Hvor Jo som hadde sko med femtøring og jernbeslag? Hvor Latans som savna sangtans og våkna tredje juledag? Hvor Elling som tok telling da han stupte fra tieren? Hvor Finn som drakk inn og sneisa inn på nieren? Når var det slutta? Når var det egentlig det slutta? Hvor har det blitt av alle gutta? Gutta sover nå. Gutta sover nå. Med lyset på.